Hei, velkommen tilbake til Toby. Det er noe å feile med. Filmgreier er bra, og det står på å gå med nå. Hei, velkommen tilbake til Toby. Velkommen tilbake til episode 28. Tror jeg ikke helt sikkert av vår Pokémon Leafgreen. Så jeg har gjort mye trening. Eller ikke masse, men jeg har gjort litt trening med en sånn smash. Vi var jo i Lavender Town, men så gikk jeg hit til til venstre. For vi må få det å se opp Cole, eller jeg vet ikke hva det kommer ut til. Det må vi få for å komme forbi. Gossen. Så jeg er jo her nå, og vi skal få det greiene, og så må vi stå på Team Rocket. Det, jeg vet ikke. Skal jeg snakke med fyren? Pokerfyr. Ja, kan jeg ikke bare hjemme den også da? Nå er jeg så i gang. Yo. Ok. Det så litt spesielt. Det så veldig spesielt ut. Ok, det er greit. Nå går jeg hit. Ok. Ok, nice. Ser ut som det skjer noe her nå. Jeg begynner å lure litt. Hva er egentlig hva vi skal gjøre? For jeg blir så forvirret. Det er bare, det er litt forvirret slå venner ut av. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Om jeg skal ha en vinn eller andre vinn. Men først skal vi ta Team Rocket og få se på Dubbadoen. Og så skal vi... gå og ta og liksom det blir gossen til Marowak eller jeg vet ikke. Og så tar vi Team Rocket der oppe. Og så går vi, får vi pokerfluten og da går vi til en Snorlax og gjør skiten og så fortsetter vi. Team Rocket, nei, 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 ok. Jeg tror jeg skal flette det. Se hvor du, hva du fører. Ok. Hør på her. Skal vi se her om det er noe... jeg vil inn hit. Kan du flytte? Gammel dam. You shouldn't spend all your money on drinks. Jeg gjør ikke det heller. Ha. Ikke tid til. Du bruker bruke alle... alle pengene dine på å gi drinker til andre. Den her, det er så... Så det så ut som denne jenta løp ifra meg, liksom. Men jeg sa, det ser kult ut. Så... Ok, det er sånn, det er sånn kjøpesander. Kan vi se om vi skal på shoppetur? Roar Hyper Beam. Vi har masse peng. Litt løs på Hyper Beam, egentlig. Ærlig talt. Bye. Great ball. Revives kan jeg få. Nice. Akiraki, lucky, brepper. Du. Der. Ja da. Tusen takk. Nei, jeg skal ikke flere. Gjør sånn her. Hype. For jeg så lett at han James har vært en vanlig tackle til sånn normalangrep. Det er for dårlig. Har han og kicket deg, og så er han som er slasher, så han her burde få noe bedre en tackle, sånn. Sånn har han hyper beam, så er det litt bedre. Water bolts, hva kan han gjøre da? Nei. Andre tegner. Jeg er veldig forvirret. Sånn seriøst. Sånn, helt klart er jeg bare så forvirret om hva jeg skal gjøre, hvor jeg er og hvor jeg skal og alt sånt der. Jeg vet at jeg skal få slipgo her. Men det vet jeg ikke. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg snakker med dem, for jeg leser ikke. Se om det gjør noe. Vet du hva vi tar hissen i? Jeg tror det koster penger. Det er sånn det når du kjøper. Og så ja, jeg glemte å se det, men i morgen blir det ikke en episode, for jeg skal på noen sånne... Skal vi ordne en tur, og så litt opp da.
Hvorfor var jeg her? Jeg skulle få påkalt litt for å gå en annen vei og vekke en Snorlax. Hva er det jeg gjør her? Du, seriøst, jeg har det ikke der, for jeg må forvirre. Hvordan vei skal jeg, hvordan Snorlax skal jeg, liksom, hvordan vei skal jeg først? Ok, det ser ikke ut til denne veien, men jeg føler denne veien. Oh my god, jeg er så forvirret at det går ikke an. Rapid dash on 9-tails. Ok, James kan klare vel det her. Du ser. Så brick break på 9-tails, da vi hyperbeam på. Se på det her, du. Digg heller. Ok. Det er veldig sånn, litt frustrerende. Ikke direkte frustrerende, men så bare sånn slitsomt hele tiden. For så jeg ikke vet hva jeg skal gjøre i spillet. Da lager jeg filmen, så jeg gjør noe som er noe nye innflytte. Dere skjønner kanskje. For at jeg, nå vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Kanskje denne videoen bør bli tull. Vi skal ta den da. Så håper jeg det rett oppe for rett vei. For det er to snarere, altså. Hvordan vei skal, liksom? Jeg var jo der som fikk flash fra far hit. Jeg vet ikke, men vi får se. Ta livet som det kommer fra. Hvordan sa han det? Ja! Vi har boken. Ok, kom igjen. Jeg følger ikke med på kampen. Hva som skjer? Hva skjer? Ok, vel litt. Det ser ut som litt sånn ut som sånn Team Rocket. Shit. Ikke direkte shit. Ok, hva er det her? Hvor mange veier er det en eller annen Snorlax enn en annen? Ok, nice. Nei, Vi har en vei med Snorlax, en annen vei med Snorlax, så har vi en vei fra Lavender Town, og så har vi her. Ingenting her. Men jeg tror vi skal avslutte denne episoden. Så håper jeg det er likt. Så ses vi senere. Og alt det der å ha det.